Hei igjen. I dag skal vi snakke litt om skatt og hvordan vi kan utføre beregninger med lønn og skatt. I Norge så betaler alle arbeidstakere skatt. Og hvor mye skatt vi må betale, det avhenger av hvor mye vi tjener og hvor mye vi eier, altså av inntektene vi har og av formuen vi har. Denne skatten den kan vi betale på tre ulike måter. Vi får et skattekort i posten i desember, som forteller oss hvor mye vi skal betale i skatt ut fra hvor mye vi tjente i fjor. Disse tre typene skattekort, det er frikort. Det er vanlig for ungdom. Hvis vi tjener under 39 997 kroner i løpet av et år, så slipper vi å betale skatt, og da får vi et frikort. Men hvis vi tjener over det, så må vi betale skatt av hele beløpet, og da kan vi få et tabellkort, hvor skattetrekket leses av en tabell. Eller vi kan få et prosentkort, der skatten skal beregnes ut fra inntekten etter en gitt prosentsats som står på skattekortet. Men før vi kan beregne skatten, så må vi trekke fra litt forskjellige ting. Hvis vi skal beregne skatt på månedslønn, så må vi først trekke fra fagforeningskontingent, hvis vi er medlem av en fagforening, og pensjonsinnskudd, som de aller, aller fleste også må betale. Fagforeningskontingenten den regnes som oftest i prosent av den samlede månedslønna, det vil si inkludert overtid. Og pensjonsinnskuddet regnes som oftest i prosent av kun den faste månedslønna, det vil si uten at overtida tas med der. Men når skattemyndighetene beregner skatt for oss, så skjer det vanligvis ved slutten av året og beregnes av årslønna. Før skatten beregnes, så må det trekkes fra masse ulike ting, renteutgifter, fagforeningskontingent og pensjonsinnskudd, som vi allerede har sett på, eventuelle reiseutgifter hvis en arbeidstaker har lang reisevei til og fra jobb. Og så har vi også noe som heter for minstefradrag, som alle kan trekke fra på inntekta si. Og det minstefradraget det er på 36% av inntekta, men kan maks bli 67 000 kroner. I tillegg så betaler vi også trygdeavgift, som er 7,5%. Beklager, jeg har skrevet feil, som er 7,8% av inntekta. Og hvis vi tjener ekstra mye, så må vi betale toppskatt. Hvis vi tjener over 420 000 kroner, betaler vi 9% toppskatt. Men hvis vi tjener enda mer, over 682.500, så må vi betale 12% toppskatt av det som er over dette. Vi skal se på et eksempel her med hvordan vi kan finne ut hvor mye en person får utbetalt i månedslønn ved å trekke fra litt ulike utgifter som vi har. Her har vi eksempelet. Det er da en jente som heter Kristine. Hun har en fast månedslønn på 31 345 kroner. Og i tillegg så jobbet hun 12 timer overtid i mars, og fikk 50% overtidstillegg i lønna på de overtidstimene sine. Den ordinære timelønna hennes er 192 kroner og 89 øre. Kristine er medlem av en fagforening som trekker 1,2% i kontingent. Og så trekkes hun etter skattetabell 7104. For overtidsarbeidet så har hun en prosent på 36%. Og så skal vi finne ut hvor mye Kristine får i nettolønn eller får utbetalt i mars. Først så må vi finne den samla lønna, det som også kalles for bruttolønn. Og da tar vi den faste månedslønna hennes,
31.345 kroner, det var den faste månedslønna. Og så legger vi på overtidsarbeidet. Timelønna, den var 192 kroner og 89 øre. Gange det med de 12 timene, og gange med 1,50, som er vekstfaktoren for 50%. Da får vi 31.345 pluss 3.472 kroner, og det gir at en bruttolønna til Kristine i mars er 34.817 kroner. Men det er ikke det tallet vi skal trekke skatt fra. Først så må vi huske å trekke av fagforeningskontingenten. Og fagforeningskontingent, den husker vi, den regnes av hele den samla inntekten, eller det som vi har kallet for bruttolønn. For å finne ut hvor mye det blir, så tar vi bruttolønna ganger med 1,2%, det vil si 0,012, og da får vi at fagforeningstrekket blir ca. 418 kroner. Da kan vi finne det som vi kaller for trekkgrunnlaget, det beløpet som skatten skal beregnes av. Det finner vi ved å ta den ordinære lønna. Nå må vi huske at det var en egen skatteprosent for overtidsarbeidet, så det skal vi beregne etterpå. Nå tar vi den ordinære lønna, 31.345 kroner som vi hadde her oppe. Vi trekker fra fagforeningstrekket, så får vi et trekkgrunnlag på 30.927 kroner. Når vi leser av en tabell, en tabellkort, så skal vi alltid runde ned til nærmeste 100. Dermed blir trekkgrunnlaget 30.900. Her ser du at det gir et skattetrekk på 9.320 kroner. Jeg skal vise dere hvor det kommer fra. Da må jeg bare åpne nettleseren her, hvor tabellen ligger. Her ser dere trekktabell nummer 7104. Og her starter den på 100 kroner i inntekt, da. Så øker det med 100 for hver nedover tabellen her. Så da må vi bla oss litt nedover i tabellen, til vi kommer til inntekten 30.900. Der ser vi at der står det at det skal trekkes 9.320 kroner i skatt. Da går vi tilbake her. Så derfor har vi det tallet som står der. Da må vi fortsette litt nedover her da. Vi må også finne ut hvor mye skatt det blir på overtida. Og overtida, den regner vi ut i første del av oppgaven her. Den var på 3.472 kroner. Og for å finne ut hvor mye skatt vi skal betale av det, så ganger vi det med 0,36, som er prosentfaktoren til 36%. Da får vi 1.250 kroner. Da har vi funnet den skatten som Kristine skal betale, og da kan vi beregne hvor mye nettolønn eller utbetalt lønn hun får. Bruttolønna tar vi da. Bruttolønna som vi regnet ut i første del av oppgaven her, 34.817, så trekker vi fra skattetrekket fra tabellen, og så trekker vi fra skattetrekket på overtidstimene, og så trekker vi fra fagforeningstrekket. Da får vi utbetalt lønn 23.829 kroner.